Ja, det er noe stor glede og ikke så rent liten forbauselse. Dronningen er overbringer våre hjerteligste gratulasjoner og varme lykkeønskninger i anledning din store dag. Jeg har jo lenge foreslått at 20. januar skulle bli vår nye offisielle flaggdag, og dette kommer jeg til å ta opp med Jonas i vårt første statsråd på nyåret. Vi har også tenkt å sette opp en statue av deg. Vi har enda ikke bestemt oss for hva som er det mest egnede sted. Sentralt i Moss eller foran slottet. Selv stemmer jeg for sistnevnte alternativ. Som du vet så heter jo Karl, eller kong Karl Johan egentlig Jean-Baptiste Bernadotte, altså en franskmann, en fransk marskalk. Og da er det etter dronningen og mitt syn mye bedre å ta ham av hesten, så å si, og sette deg høyt til hest, altså bytte en franskmann med en nordmann som står for de beste av de norske verdier, og det trenges i årene fremover. Så vet jeg at du er omgitt av din nære familie og gode venner, og vi stiller oss ærbødigst i rekken av gratulanter. Så jeg får lov å utbringe og få forsamlingen med meg på et 3x3 hurra for deg. Lykke til fremover. Gratulerer med dagen. Godt nytt år og mange gode år. Hurra, hurra, hurra. Hurra, hurra, hurra. Hurra, hurra, hurra. Og velkommen på slottet anytime. Husk, 3 bank på bakdøren, så går den opp.